Ja, jeg heter Eivind Andersen, som dere har skjønt nå. Det er litt morsomt å være tilbake her. For når jeg begynte å sette meg inn i det feltet her og prøve å forberede meg til en intervensjon eller prosjekt, så var jeg her hos TIAP og fikk litt råd og litt kontakter. I hvert fall mye kontakter. Det var jeg skjønner at, og det var mye utfordringer med det prosjektet her, men en ting som var gunstig, det var jo at det var så mye nettverk. Og så sendte man ut til TIAP for eksempel, så var det spredt utover, og, ja, så det var veldig, veldig fint. Jeg har kalt prosjektet mitt for FAM-prosjektet, eller vårt prosjekt. Det springer jo ut egentlig også fra Universitetet i Oslo, som var der jeg begynte å planlegge studien, og det er de jeg har hatt kontakt med også opp igjennom. Men det er jo, jeg tok min doktorgrad da på Norges idrettshøyskole da. FAM står for fysisk aktivitet og minoritetshelse, og det her gikk jo da på forebygging av type 2-diabetes blant pakistanske menn. Jeg har en del bilder her sånn, som jeg synes er morsomt å vise frem. Ikke bare positive bilder, og jeg har fått tillatelse alle til å bruke de. Så alle bildene er fra prosjektet. Så hvorfor startet vi opp prosjektet? Det er jo fordi vi er lite fysisk aktive. Vi gjør jo det alle. Vi sitter mye på rumpa, enten i taxi eller foran PC-ene, og mye blod til rumpa og huet, men resten av kroppen, den blir ikke så aktiv. Vi har en inaktiv levestil, og det ser vi også her sånn. Her er det rulletrapp, og her er trappa helt ledig, ikke sant? Det er jo litt sånn livsstilen vår har blitt nå. Men det er jo ikke gunstig for type 2-diabetes spesielt da. Jeg ser disse to menneskene helt øverst her, de vurderer jo om de skal ta trappa, men jeg tror de bare venter på at det blir ledig i rulletrappa. Mange som ga mye, men vi prøvde å ikke stresse det at det trengte ikke å jobbe seg i hjel her. Sant? Det viktigste var jo ikke at de var nødvendigvis på treningen hele tiden. Det viktigste var at de kom innom trening, få den støtten og møte folk og være litt aktive, men det er hverdagen som er det viktigste da. Så når vi lagde disse aktivitetsplanene, så var det veldig fokus på hva de kunne gjøre i hverdagen. De hadde veldig mange gode forslag selv også. Det var jo en som hadde en sånn bønnelenke, jeg vet ikke hva den heter for noe. Men han brukte 10-15 minutter på det, så det gjorde flere ganger om dagen, eller? Jeg vet ikke. Ja. Men han pleide da å sitte og gjøre den rutinen, og sa nå skal jeg begynne å gå og gjøre den. Så det var kjempebra, ikke sant? Bare alt som er med aktivitet å gjøre. Og noen begynte å parkere taxien lenger unna. Det sa jeg, du kan jo gå til jobben. Ja, men jeg kjører jo taxi. Ja, men... Så, vi fant på masse forskjellige ting da. Det var veldig moro, og det her diskuterte vi jo også. Så slapp jeg å si, ja, men hva med det og hva med det? Men de kom med masse ting som de hadde prøvd ut. Så de lærer veldig godt av hverandre. Og det er det beste. Og så er det jo, jeg stresset veldig, det var veldig mange som var supermotiverte også, ikke sant? Og så var det selvfølgelig noen som ikke var så motiverte, men så var min oppgave liksom å dra de inn i midten, da, hvor de som var mest motivert, de har jo ofte sånn at de begynner knallhardt, ikke sant? Alle kjenner jo den, hvor nå skal jeg begynne å trene hver dag. Og det var noen av de, da var det prøve å, ja, men kanskje du skal begynne litt roligere. Det var en som insisterte på at han skulle løpe inne i garasjen på vinteren. Han hadde både en boligkompleks da. Han skulle løpe fram, tilbake. Det skulle gjøre flere ganger i uka. Og så sa jeg må bare si det, det her tror jeg ikke det kommer til å klare i lengden. Men han gjorde det hele vinteren. Han hadde en barriere for han da, det var jo å løpe på snø og is og være ute i kulda. Så det var hva som rent funker. Så var det mest lek og moro, eller hjalp litt på helsa også. Ble en veldig fine grupper, det må jeg si. De hjalp hverandre veldig, og de var nok de viktigste, kanskje det viktigste i prosjektet var at de kunne komme sammen og hjelpe og støtte hverandre. Her ser vi en av gruppene er fornøyd med seg selv. Ja. Så først det viktigste, endring av fysisk aktivitetsnivå. Her ser vi
kontrollgruppa da, før prosjektet begynte, og så ser vi intervensjonsgruppa, de som fikk tilbud om trening og samtaler og sånn, før prosjektet. Det var ganske likt der, og så ser vi at kontrollgruppa øker litt grann i aktivitetsnivå. Så er det enda større, ikke voldsom økning, men ganske mye større, 15% høyere aktivitetsnivå i intervensjonsgruppa enn i kontrollgruppa. Så vi hadde mål om 10%, så det er bra. Det utgjør faktisk en god del minutter også i løpet av en uke og timer. Også endring i form eller kondisjon da, fra, husker dere tallet, 34 da, til 41, så da fra gammelmann til middelaldermann, så nærmere. De gikk ned 2 kilo i snitt, det var jo da noen som ikke gikk ned, og så noen som gikk ned veldig mye, det er jo individuelt. Men det kanskje mest interessante resultatet er jo det riktige insulinet. Hvor vi ser det samme støylen her sånn, kontrollgruppa før og intervensjonsgruppa før prosjektet. Så ser vi da intervensjonsgruppa går ned rundt 30% i insulinverdiene. Bare ved å øke aktivitetsnivå i snitt 15%. Så det er ganske mye, og da skal jeg sette det inn i en setting etterpå hvor dere ser hvor viktig det er. Så da slapp vi dem fritt, for vi klarer seg litt selv, og så vi da hvordan det gikk etter 6 måneder. For ofte er det sånn at når forskerne trekker seg vekk, så er det tilbake til gamle aktivitetsvaner. Men de er faktisk like aktive som rett etter prosjektet, og det er ganske uvanlig faktisk. Og høy intensitet, det vil si egentlig det tempoet man har når man jogger og oppover. De hadde 84 minutter mer i snitt i uka av det. Det er ganske mye. De satt 7 timer mindre i uka. Og det er bra, for det er helsemessig. Det er også bare å sitte er en egen... Det er ikke bra for helsa der. Dessverre, så i motsetning til rett etter prosjektet, så tok vi ikke blod etter 6 måneder. Da var kassa tom. Og jeg var sliten. Så vi tok ikke blod, men vi vet det at effekten er like stor her som rett etter prosjektet. Så en liten økning i det aktivitetsnivået ga en betydelig redusert risiko for utvikling diabetes. Og en NTNU-forsker som heter Ulrik Wisløff, som var han som altså når man avlegger doktorgraden, så blir man jo forhørt i noen timer av professorer. Og han, med bakgrunn i sine data oppe i Trondheim, så sa han det at prosjektet kan ha spart samfunnet for rundt 100 millioner, og vi brukte 1 million. Så ikke bare for personen selv, så er det også samfunnsøkonomisk enormt mye å spare. Og de har jo masse gode data å bygge disse analysene på, da. Så jeg venter på de pengene fra Helsedepartementet nå. I hvert fall halvparten, da. Så vi kan bruke på videre grupper. Så status nå. Bandyforbundet, de satser hardt på det her, men de trenger penger. Altså, når vi var ferdige, så tenkte vi at det er synd å bare slippe disse gruppene. Noe av det viktigste var at de kunne ha et sted å trene, at de kunne møtes. Så det har de gjort. Nå har de holdt de gruppene gående i 2 år, tror jeg. Så det er jo fantastisk at for det er ikke vanlig blant disse forbundene. De satser på toppidrett. Og det er jo ikke det her, hvis dere lurer på det. Men, og jeg er jo stadig i dialog med dem, og de har 100 stykker som trener i snitt 2 ganger per uke i forhold til listene deres. Og mange rapporterer også at de er mer aktive også i hverdagen. Så det er jo egentlig fantastisk, synes jeg. Men for at disse mennene og andre skal være aktive, så trenger vi å opprettholde dette tilbudet. Det har vært en kjempekamp for Bandyforbundet å få penger av Idrettsforbundet. Men nå ser det ut til å løsne litt. Det er også en del... Jeg er ikke en politiker, men jeg har i hvert fall fått følelsen av, og det har også vært en uttalelse i mediene om at Idrettsforbundet også skal øremerke litt midler til, ikke bare til toppidretten, men barn, funksjonshemma og innvandrere, kvinner er grupper som er spesielt prioritert.
Dere kan gjerne arrestere meg der, men det min klare oppfatning. Så veien videre, det tror jeg er fortsette informasjonsarbeid, selv om det bare er en del av arbeidet. Men jeg tror vi skal fortsette og også utvide aktivitetstilbud, og også muligheter for veiledning, hvis man ønsker det. Og frisklivssentraler kan kanskje være en arena. Men også kanskje oppfordre bedrifter da, til å stimulere til fysisk aktivitet og legge til rette for fysisk aktivitet. Det tror jeg også kan være veldig viktig, for eksempel innenfor transport her i Oslo, Oslo Sporveier. Jeg vil bare avslutte veldig kjapt med å si at jeg planlegger 2 nye prosjekter som er veldig ferske. Det ene er som er blitt kastet inn i et minoritetshelseprosjekt på kvinner og fysisk aktivitet, som er et EU-prosjekt som jeg tenkte ville bare nevne. Jeg har sendt søknad til EU nå, og kommer sikkert til å involvere universitetet og dere andre her også i det prosjektet etter hvert. Og så har jeg et annet miniprosjekt som jeg kunne tenkt meg å gjøre, bare for å fortelle hvor viktig det er. Altså bryte opp inaktivitet blant sjåfører. Nå har jeg en siste artikkel min nå, den går på det her med å du sitter hele dagen, sammenlignet med hvis du sitter hele dagen, men du reiser opp innimellom og setter deg ned igjen. Det er faktisk en påvirkning på sukker og insulin. Så hvis vi kunne fått et prosjekt på for eksempel taxisjåfører, at hver gang de stopper og har en liten pause, at de kunne gått ut av bilen og satt seg inn igjen, og sett effekten på det. For det er en liten ting. Vi trenger ikke... Jeg tror kanskje det hadde hatt en stor effekt, faktisk. Så det må vi teste.